Yes, yes, det er tid for ny luke, og, men først så skal vi trekke den luken vi har I går, og da spoler vi om hvor det var vi fant han megler smekken I hvordan tegneserie det var. Det var selvfølgelig Knoll og Tott. Ikke Finnbæk og Fia som noen trodde, men Knoll og Tott. Dagens premia, det ifra Sport og Strøm, det. Så vi skal se innom vi for å høre hva det var, hvordan premia det var. I dagens luke kan vi gi en refleksvest, en bærplukker og en caps. Alt sammen kan hentes på Sport og Strøm på Smøla. Det var mange som tippet rett. Over 130 stykker. Nå begynner det å ta seg opp på julekalenderen vår her. Ja, det supert. Og vinneren I dag, det var nummer 28. Det var Ruth Fæven det. Ruth Fæven inni Årvågsfjorden har vunnet luka I går. Yes, da vi klar for en ny luke I dag da. Det spørsmålet som vi stiller I dag, det ja, det hvordan farg, liturgisk farg det I advent? Hvordan liturgisk farg det I advent? Den vi klar, folkens. Klikk dere inn på nvnytt.no og være med I årets julekalender. Lykke til!